Når jeg skal sette opp IP-oppsettet på min maskin, eller for så vidt på en PLS eller noen smart sensor eller noe, så er det to måter dette kan gjøres på. Den ene kalles dynamisk, og den andre heter statisk. Hvis jeg skal gjøre det statisk, så gjør jeg det manuelt. Da må jeg få tildelt en IP-adresse av noen, administrator på nettverket mitt for eksempel, og som kan da komme og si, gi meg en lapp, holdt jeg på å si med, du kan bruke den adressen, og du kan bruke den masken, og her er default gateway. Og så må jeg altså da legge det inn manuelt. Her er hvordan det gjøres i Windows. Og jeg får dessverre ikke demonstrert det på min PC, fordi at jeg har ikke rettighet til å gjøre det på min PC, men vi skal ta og gå gjennom i en oppgave hvordan det kan gjøres på din egen PC. I hvert fall, IP-adressen settes, masken settes, og default gateway settes. Det er de tre tingene man da må gjøre manuelt ved oppsettet. Det er ikke vanlig å gjøre det på en PC i et nettverk som jeg da kobler på og kobler av og flytter med meg hjem og bruker på hjemmenettverk osv. Da vil jeg gjerne ha et automatisk oppsett, et dynamisk oppsett. Men på utstyr som står permanent, det kan være for eksempel en printer, den kan vi ha statisk IP-adressering på, altså at den blir værende med den samme IP-adressen så lenge maskinen blir stående der. Det som er med dynamisk adressering, det er at du får tildelt ting automatisk, så en dag når jeg kommer på jobben, slår på PC-en min, så vil PC-en min få tildelt dette nødvendige oppsettet automatisk, og ta det i bruk. Så klapper jeg sammen PC-en min, drar hjem, og starter maskinen hjemme, der får den et nytt IP-oppsett, så klapper jeg sammen maskinen igjen, drar tilbake på jobb dagen etterpå, og starter maskinen igjen, da vil den få et annet oppsett enn det den hadde dagen før, kanskje. Så det er ingen garanti for at min maskin vil ha samme IP-adresse fra dag til dag, og det betyr jo at det hele som da fungerer automatisk og greit, kanskje litt lite forutsigbart. På en printer for eksempel, så vil vi kanskje ha samme adresse bestandig. På en server for eksempel, på en smart sensor, på en PLS, så vil vi ha fast adresse, og da er det den statiske måten å sette det opp på som er fornuftig, som da krever noe mer administrasjon. Dynamisk, da foregår det hele automatisk. Det finnes noe som heter en DHCP-server som ordner det her for oss. Og vi skal se på hva en DHCP-server er for noe. DHCP står for Dynamic Host Configuration Protocol, og det er altså at en server gjør jobben. Når jeg da kommer på Kronstad og slår på datamaskinen min, så vil min maskin automatisk sende en broadcast og spørre nettverket, finnes det noen DHCP-server i dette nettverket? Og så vil DHCP-serveren oppdage den broadcasten, og så sende meg en melding og si, her har du et IP-oppsett. Dette kan du bruke. Nå er det sånn at i det nettverket kan det være flere DHCP-servere, så det kan jo være at min datamaskin får to tilbud, tre kanskje, og da må datamaskinen min accept, sånn heter det, altså ta i bruk en av disse tilbudene som den fikk. I mitt hjemmenettverk så er det nok bare en sånn tilbyde, kan du si. I mitt hjemmenettverk så er det her bakt inn i ruteren som jeg har hjemme. Og så, når den IP-adressen som jeg da får tildelt, og det oppsettet som jeg får tildelt av DHCP-server, det vil ikke vare evig. Det vil kanskje vare i noen timer, kanskje det vil vare i noen døgn. Det kommer helt an på hvordan oppsettet er på den DHCP-serveren som jeg har koblet meg til. Poenget er i hvert fall når jeg kobler meg av nettverket. Etter en viss tid så vil den IP-adressen som jeg hadde være tilgjengelig for andre. Det er ingen vits at jeg holder den IP-adressen i 30 år fremover, dersom jeg bare var innom høyskolen i et kvarter. Så prosedyren da er at min datamaskin, når det nærmer seg, eller når det er halvgått tid,
så vil den spørre om å få lov til å fornye IP-adressen sin med en ny periode. Nå har jeg startet kommandovinduet her nede i feltet som skriver CMD. Og så hvis jeg nå skriver IP-config, så kan jeg se på, her har vi forskjellige nettverkskort. Jeg har et trådløst nettverkskort, det er her. Og her var IP-versjon 4-adressen som jeg har på mitt nettverk, subnet-masken jeg har og default gateway. Jeg skal ta og gå litt mer i detalj. Nå skal jeg skrive ipconfig slash all. Da får jeg hele og fulle informasjonen. Og så blar vi til dette trådløse nettverkskortet mitt da. Og her har vi IP-adressen 192.168.86.25, masken 255.255.255.0. Når fikk jeg denne IP-adressen? Jo, den fikk jeg på lørdag. Og når går denne IP-adressen ut på dato? Jo, den går ut på tirsdag, klokka 13.39. Og det betyr at maskinen min ber stadig om å få forlenget den leieperioden her. Så hvis jeg tar denne sjekken i morgen, så vil det fremdeles stå at jeg fikk den på lørdag. Men det vil nå stå i morgen at nå har den til onsdag, torsdag, hvem vet. Så her vil hele tiden oppdatere seg etter hvert som det nærmer seg at den her da går ut på dato. Så er det også oppgitt en adresse til en default gateway. Det er min vei ut, 192.168.86.1. Det er DHCP-serveren, den som gir meg IP-adressen, det er faktisk samme adresse, så det er samme som min vei ut, er også den som gir meg IP-adresse. Vi skal også komme tilbake til noe som heter DNS, som er også samme adresse, så inni min rute så finnes det både muligheten for gateway, min rute vil også være min, den som gir meg IP-adressen min, og min rute vil også være noe som er en DNS-server. Så hva er da en DNS? En DNS er en Dynamic Name System, står det for. Det betyr at når jeg sitter på min PC og jobber, så kan jeg skrive inn adressen vg.no, og så kommer jeg til VG. Jeg slipper å skrive inn IP-adressen til VG. La oss gå tilbake igjen her, og så kan jeg skrive nå i kommandovinduet her. Ping, det er en artig kommando. Det er altså det samme som et sonar ville sendt for å oppdage en ubåt. Ping, www.vg.no. Og da ser vi at nå pinger jeg adressen til VG, 195.88.55.16. Så da er det altså noen som vet at det er en kobling mellom VGs IP-adresse og www.vg.no. Jeg kan faktisk også ta med meg den adressen her, for å se om det fungerer med Ctrl-C. Med copy der. Og så kan vi ta inn på nettleseren. Kan vi gå bort her borte. Og så kan vi skrive den direkte inn. Og se hvor vi havner hen da. Jammen kommer vi til VG. Så DNS-en er altså den som vet koblingen mellom en IP-adresse og et domenenavn da, eller URL. Og det som er fint er at hvis VG skulle endre adresse, så vil disse DNS-serverne faktisk gi melding til hverandre om det her, og oppdatere hverandre. Så her er en side dere kan lese om hvordan disse DNS-ene samarbeider. Der er også en side her som dere bør lese om hvordan Norge spilte en sentral rolle i internett sin barndom. Spennende lesing.